Da er vi. Da er tida der. God formiddag til alle sammen. Og velkommen til webinar om der vi skal gå gjennom årets klimaregnskap for klimapartnere Vestland. Helt innledningsvis så gjør oppmerksom på at dagens webinar blir tatt opp. Og det opptaket vil gjøres tilgjengelig for våre partnere og samarbeidspartnere i ettertid. Opptaket er allerede i gang. I dag skal dagens webinar består av tre deler. Først så skal vi få et innblikk i hva klimaregnskap er og hvorfor det er viktig. Det skal vi få blant annet fra et innlegg fra Asplan Viak og en liten samtale med vår regionsleder her i Vestland og regionsleder i Trøndelag. I del 2 så skal vi gå gjennom årets regnskap i Vestland. Renate vil gjennomgå nøkkeltallene, og så vil Asplan Viak ta oss med gjennom hvordan man kan lese og analysere og tolke sitt eget regnskap. Helt til slutt så legger vi opp til en åpen mikrofonseanse der alle har mulighet til å komme med spørsmål og fortelle om hvordan erfaringen de har gjort seg med bruk av klimaregnskap, og hvordan utfordringen de har møtt på veien, og hvilke muligheter de ser. Der har vi utfordret noen på og komme med noen kommentarer innledningsvis, men det er åpent for alle, så dere kan jo tenke gjennom om dere har noe dere vil si. Det er mulighet for å stille spørsmål underveis òg. Da rekk dere gjerne opp hånda eller skriv spørsmålet i chatten. Før jeg gir ordet til første innleder, så tenkte jeg vi skulle ta en titt på en video. Tidligere i år så hadde vi et oppstartsmøte for klimaregnskap, da var før dere skulle begynne å rapportere. Der var det også noen videoer med Inky Brown i Emisoft, så jeg gikk gjennom litt hvordan klimaregnskap funket, klimaregnskapets ABC. Siden vi er veldig fan av gjenbruk her i Klimafondet Vestland, så tenker vi skal se litt på de videoene i dag også. Så jeg skal prøve å dele første video. Hvis dere ikke hører lyden, så gi gjerne en lyd eller en beskjed i chatten om det, så tenker jeg at vi droppet de videoene hvis dere ikke hører det. Da er det jo ikke noe poeng. Nå prøver vi. Truls, det var en sånn her, når man legger ut video, så er det en sånn knapp man velger om det skal med lyd eller ikke, tror jeg. Ja, jeg tenker jeg skal prøve å få til lyden til neste, det er en kort video, så vi kan ta den i neste pause. Så går vi bare videre til første innleder. Da har vi med oss fra vår partner Asplan Viak, som jo er en av våre konsernpådrivere nasjonalt og til stede i alle våre regioner, og som også leverer løsninger for klimaregnskap, klimakost hos oss. Bente Haugland Næss, som er leder for miljø- og samfunnsansvar, som skal fortelle litt om viktigheten av klimaregnskap. Så da gir jeg bare ordet til det, Bente.
Tack för det, Truls Einar, och tack för möjligheten till att si noe, et par minutter bare på dette. Bente Nesja, Asplan Viak, og god formiddag alle sammen. Alle i Norge må ha et økonomisk regnskap. Det er helt obligatorisk, og vi må sette sammen tallene våre, sende til Brønnøysund, og de blir godkjent og sjekket av noen andre enn regnskapsfører. Og dette er en selvfølge for oss, og det har vi for at vi skulle ta, skal kunne ta grep på pengebruken vår. Alle har årsregnskap. De som er på børs av oss eller av næringslivet må gjøre det hvert kvartal. Og mange gjør det månedlig. Og så er det altså da dagens tematikk som er klodens regnskap, altså hvordan bruker vi ressursene, har vi oversikt over ressursene våre på et område som er mye viktigere for menneskeheten og for kloden og for ressursbruken totalt sett enn pengene. Så hvis man virkelig mener at det er viktig, så bør man jo ha greie på og full oversikt om hvordan ressursene som handler om hvordan man bruker natur og naturressurser og utslipp og ha stålkontroll på det. Det er lite fokus på det. De siste årene er det mer, og for de av oss som fulgte med på toppmøtet i FN, så hørte vi jo Guterres si at vi styrer mot 2,7 og at alle må ta et større grep. I Norge er det over 400 000 næringslivs som er registrert i Brønnøysund med mer enn 5 ansatte. Og så er det fryktelig mange tusen som er 5 eller mindre, men i hvert fall 400 000 over 5 ansatte. Og bare noen få tusen av dem er sertifisert i en eller annen miljøsertifiseringsordning som gjør at de må levere og ha oversikt på sitt eget utslipp, sitt eget fotavtrykk, klimakonsekvensene av sin virksomhet. Nå har vi heldigvis 300 i hele Norge, og Asplan Viak har, som vi hørte, tatt det som en default. Vi har sagt i de fylkene hvor det er et klimapartnernettverk, og vi har kontor, der skal vi være med. Vi har 31 kontor i Norge, så vi er nå med i alle de nettverkene, og det er i hvert fall over 300 klimapartner som har et klimafotavtrykkbevissthet og skal levere det. Altså være i forkant av det som jeg tror kommer til å bli pålagt om ikke mange år. Og som klimapartnere var en pådriver for skulle bli det under Arendalsuka, som vi skal høre mer om. Det å være i forkant er bra for oss som firma på hele den triple bunnlinjen, både når det gjelder økonomisk, når det gjelder miljømessige, men også omdømme og bevisstheten, både for ledelsen, men også for oss som er ansatte i firmaene. Og det finnes verktøy. Klimapartner har valgt ett verktøy. Vi er selvfølgelig veldig glad for at de valgte vårt, men det finnes også andre. Men hovedpoenget er å kunne ha kunnskap for å kunne ta grep. Og mange har fram til nå snakket om direkte utslipp, rapportert på det. Og som jeg pleier å si, det er nesten bare lilletåa av fotavtrykket vårt. Og nå har klimapartnere lagt rette for at man skal kunne ha god bevissthet om hele fotavtrykket ved også å adressere de indirekte utslippene som vi skulle hørt mer om i den videoen vi ikke fikk lyd på, som vi hører siden. Så jeg gleder meg til dagens samtale, for dette er en ny vitenskap. Vi har en lang vei å gå til at dette blir en selvfølge for alle partnerne og for flere av de 400 000 næringslivene i Norge, som jeg jo håper blir klimapartner etter hvert. For dette tror jeg kommer til å bli obligatorisk etter hvert. Gleder meg til resten av dagen. Takk for meg.
Yes, tusen takk Bente. Da tenker vi kan gå videre til våre to regionsledere. Renate Nedergaard er jo, som dere vet, de leder her i Klimapartneret Vestland. Og så har vi også med oss en gjest fra lengre nord i landet, Jon Sendingsen, som er leder for Klimapartneret Trøndelag. Jeg tenkte bare å spørre dere, til å begynne med, hvorfor klimaregnskap er jo en viktig del for klimapartneret i hele landet. Og hva er grunnen til at det er så viktig for oss? Du kan jo få lov å begynne, siden du er gjest her, Jon, og gi et svar på hva er det som gjør klimaregnskapet så viktig for klimapartneret. Ja, takk for det, til senere. Takk for invitasjonen. Nå sa jo for så vidt Bente en del av det det handler om, men for vår del, altså klimapartnermodellen bygger jo på at vi skal ha lederinvolvering. Og for ledere så er klimaregnskapet en alternativ måte å se ressursbruken til selskapet på. For vi gjør jo dette med økonomiske regnskapet, men den inngangen du får ved å analysere de faktiske konsekvensene av den ressursbruken som vi jo gjør gjennom klimaregnskapet, den fører til at vi bruker mindre ressurser. Det er lønnsomt, og det gir oss en bunnlinje som er bedre. Så det er det åpenbare svaret, at dette er en annen måte å angripe ressursproblematikken i selskapet på, og finne svar som vi ikke nødvendigvis finner i det økonomiske regnskapet. Og så er det den andre siden av det, og det er jo mulighetsrommet som ligger i det hele tiden, fordi både oppstrøms og nedstrøms, altså både for underleverandørene til selskapet, som da kommer i en annen og mer spisset konkurransesituasjon, og det at vi stadig flere selskaper opplever at man er i den situasjonen, så den leveransen man har, den bør være mer enn konkurransedyktig i tiden som kommer på utslippssiden. Så det fører til veldig mange spennende ting, og ikke minst så fører det ofte til gode samarbeidsprosjekter for å løse ting på en ny måte. Det ble mye på en gang, men det er et fantastisk verktøy, kort sagt. Jeg vet ikke om du har noe å tilføye, Renate. Og har både Bente og Jon vært igjennom mange gode grunner til at klimaregnskap er viktig? Ja. Jeg vil jo egentlig først og fremst si at jeg elsker klimaregnskap! Og jeg kom inn i dette da jeg begynte i Klimapartneret for 2 år siden, så var jeg helt blank. Jeg ante ingenting om hva klimaregnskap var, og så har jeg blitt veldig begeistret når jeg har skjønt hvilken effekt det kan ha, og hvilket viktig verktøy det er. Og det er jeg veldig opptatt av å formidle til alle dere partnere. Noen har satt i gang med dette for første gang, og det er jo ingen av oss som egentlig kan det, bortsett fra de ekspertene som vi leier inn og har jobbet med dette i mange år. Og det er viktig for meg å si at det skal være mulig å gjøre det uten å være ekspert. Og så er det først og fremst et verktøy. Vi skal bruke det til noe. Og det er jo det vi skal snakke mer om i dag. Og det er også det vi som ledere i Klimapartnere har lyst til å hjelpe partnerne våre med. Hvordan vi kan bruke det og ta utgangspunkt i hvert enkelt sitt klimaregnskap. Og bruke det til å kutte utslipp og kanskje skape nye grønne muligheter. Så jeg skal ikke ta all skrytet med, jeg skal spare litt skryt, men dere som er her har gjort en kjempejobb, og vi skal i alle fall hjelpe dere videre. Ja, vi skal jo gå gjennom litt hvordan vi gjør det her i Vestlandet, og hvordan våre partnere kan bruke klimaregnskapet her. Vi kommer jo til å følge opp hver partner individuelt. Jeg er litt nysgjerrig på hvordan dere gjør det i Trøndelag, Jon. Så jeg har satt av litt tid til at Jon skal fortelle hvordan ting blir gjort i Trøndelag, og hvordan de jobber med klimaregnskap. I tillegg så skal du få lov å fortelle litt om det oppropet som Bente var inne på i sitt innlegg, som ble underskrevet og overlevert til Sveinung Rotevatn, klima- og miljøminister, på Arendalsuka. Så da gir jeg bare ordet og scenen til det, Jon. Ja, takk for det.
Håper dere ser en presentasjon. Jeg skal ikke bruke så mye tid på det, men jeg synes det greit å ha noe å vise til. Kortversjonen er jo at i Klimapartner Trøndelag så har hele tiden klimaregnskapet vært fundamentet for det vi gjør. Altså vi bruker klimaregnskapet som det verktøyet det er, og prøver å etablere en innsikt. Tallene i seg selv sier jo veldig lite, men ved å jobbe seg inn i det så får vi en innsikt. Den innsikten skal selvfølgelig føre til tiltak, og internt i bedriften så er det jo utslippsreduksjon som er målet. Men det vi også ser er at når man går løs på tiltak, så begynner de spennende tingene. Når vi begynner å jobbe med partnere, med underleverandører og med andre vi kan samspille med i egen verdikjede eller utenfor, så fører det ofte til nye spennende prosjekt og løsninger. Så for oss så er klimaregnskapet fundamentet og måten vi jobber oss inn i dette på. Og så ser vi at det er ikke gjort over natta. Vi er jo en litt yngre bror, søster av dere, i hvert fall i Vestland, sør, holdt jeg på å si. Og det vi har opplevd er jo at ofte så handler det om at det er lett å etablere et regnskap, scope 1 og 2, får lagt inn disse tallene, og det opplever alle partnerne som en ganske grei jobb. Så begynner vi å jobbe med de indirekte utslippene, scope 3, og så blir det plutselig en del mer sammensatt og litt mer innsats. Og jeg har vært veldig tydelig hele tiden på at et regnskap uten scope 3, et godt fylt scope 3, blir nesten meningsløst, og derfor så har vi vært ganske harde på at vi vil ha scope 3 fylt opp så godt vi kan i regnskapene til våre partnere. Og da begynner det som er spennende, for da kommer man opp et nivå, man begynner å se nærmere på hva man kan gjøre og hvordan det fungerer. Og så er det jo der hvor det fortsatt er relativt på, både blant klimapartnere og i Norge generelt, som har kommet, hvor det på samme måte som det økonomiske regnskapet blir et styringsverktøy for bedriften og ledelsen kontinuerlig. Vi leverer jo årlige klimaregnskap. Det er veldig bra, men å få en større dynamikk i bruken av dette også som et styringsverktøy, ser vi noen av partnerne våre har gjort. De har rett og slett lagt opp til mer sånn månedlige registreringer og trukket det inn i KPI-er som er med på styringen, og det er en veldig fin utvikling. Og så ser vi en stor interesse for det som kalles håndavtrykket, altså hvordan våre tjenester og varer og produkter fungerer ut mot kundene i en konkurransesituasjon med alternativene. Så, og da kommer denne grønne forretningsutviklingen som er det spennende med å være klimapartner. Så hvilket nivå man er på, hvor fort man går inn i dette og hvor langt man kommer, den modningsprosessen, det har vi sett variere en del blant partnerne våre, men det å gå ordentlig inn i scope 3 og jobbe med den siden av det, gir de aller fleste en helt annen følelse av hva klimaregnskapet er, for da begynner du å bruke det til noe, at det ikke blir en rapporteringsplikt. Og så har dere helt sikkert sett og vet og alt dette her, men jeg viser den hver gang jeg sier noe. Det er scope 3 som er de store utslippene, og vi kunne ikke sett for oss et økonomisk regnskap hvor vi ignorerte 80-90% av tallene. Da får vi ikke noe ut av det. Så å jobbe seg inn der, det krever litt innsats, men det gir veldig mye tilbake. Og så er det mange måter å angripe det på, det kjenner dere også, men nettopp fordi du får tak i tallene og bruker litt sånn magefølelse på hvor er det vi bør lete. Vi pleier alltid å sortere tallene enkelt og greit per utslipp og går løs på å kikke litt sånn, og så ser vi litt på hvilke, ikke nødvendigvis sånn at de største alltid er de vi skal gjøre mest med. Vi bruker også ansatte, spør er det ting de ansatte har påpekt om ressursbruken. Vi spør litt sånn, hva sier kundene, hva sier konkurrentene, sånn at man kan gå løs på ting som det er oppmerksomhet rundt. Og så handler det om å finne noe man kan gjøre noe med, ikke gå løs på alt på en gang, for det er en jobb å gjøre for de aller fleste, og vi skal kutte ganske mye, ha rom for å kutte ganske mye de fleste. Og så er jeg litt opptatt av dette med tallene. Dere skal vel gjennom det i dag også. Men det er klart, eksempelvis når Sinka Berg Hansen, som omsetter for et par milliarder, kjøper inn mange hundre millioner kroner prosjekt for å bygge nye landbaserte oppdrettsanlegg og slakteri et år. Og fire av leverandørene, hvorav noen er underleverandør av hverandre,
rapporterer på det samme prosjektet, så får du et stort, en stor økning hvor de samme utslippene kommer mange ganger fra ulike bedrifter. Så det å se på de sammensatte tallene, et år så hadde NTNU store investeringer, og dermed så fikk vi på de aggregerte tallene for Trøndelag veldig store utslag. Og det betyr ikke at utslippene generelt gikk opp. Snarere tvert om, i ordinær drift så hadde vi mange fine reduksjoner, men det å lete seg gjennom den jungelen og forklare alle opp- og nedgangene i de sammenslåtte tallene for Trøndelag, det er ikke en jobb som har så veldig mye for seg. Så jeg er veldig opptatt av både for oss som fylke og for partnerne at man jobber med innholdet og forklaringene mye mer enn akkurat hvor stort tallet er. Da skal jeg avrunde med, vi hadde jo en årskonferanse i fjor hvor Helene Frihammer hadde tydelig adresse til Rotevatn da han hadde presentert på den nasjonale klimakonferansen. At dette må bli obligatorisk. Og dere som hører på nå er jo blant de som leder an. Vi skal huske, som Bente også var inne på, at det er veldig få som faktisk jobber ordentlig med klimaregnskap i Norge i dag, og det er åpenbart at det kommer for fullt. Og da er det litt synd at dere som går foran og står på, er de eneste som gjør det, og at vi ikke kan få det fra alle som etter hvert skal komme etter. Så vi overleverte et opprop, og vi gikk sammen med Skift, vi gikk sammen med Miljøfyrtårn, som jo har 8000 bedrifter eller organisasjoner som rapporterer. Og vi gikk sammen med UN Global Compact og fikk overlevert et opprop hvor vi var tydelige på at klimaregnskap må bli obligatorisk og at myndighetene må legge en klar fremdriftsplan på dette. Så det oppropet, nå blir det sikkert en ny minister og sånn er livet i politikken, men vi var veldig tydelige på det. Vi gjentok budskapet fra tidligere og vi prøver å representere dere og alle som er opptatt at dette skal bli obligatorisk gjennom å legge press på myndighetene. Ja, jeg vet ikke, Truls Einar, det var egentlig det jeg hadde tenkt oss å si. Ja, det var jo veldig nyttig det. Så tenker jeg at Sveinung Rotevatn, det regner med det står på toppen av lista når jeg skal overlappe med ny klimaminister, at det oppropet. Så det må jo gå i arv. Hvis ikke, så får vi invitere det neste til å overrekte til den personen også. Nå skal jeg gjøre nytt forsøk på å dele et video. Og hvis det går nå, så kjører vi på litt video i løpet av møtet. Hvis ikke, så tenker vi bare droppe det, og så skal jeg heller sender dere en lenke etterpå, så det blir et siste forsøk her, så får vi se hva som skjer. Nå må jeg ta rett til den. Så dukker opp en sånn... Der. Vi får se. Her kommer det ikke opp noen lyd. Vi hører ingenting. Da så det ut som både Truls Einar og Inki ble borte. Vi kan jo oppsummere litt av hva vi vet at Inki snakker om, fordi at vi bruker jo begrepene skop 1, skop 2 og skop 3, og for dere som ikke er helt stødig i det, så kan jo det være forvirrende å høre på. Men det handler ganske enkelt om direkte utslipp. Der har vi, tror jeg, Einar. Jeg lukket feil vinduet, rett og slett. Ja. Men da tenker jeg det skal dukke opp en sånn funksjon for å dele... for å koble på lyden, men den dukker ikke opp, og da det er ikke, vi har lenka til den, så de som vil se den kan få se den på tilsendt lenke, i stedet for at vi bruker mye tid på det tekniske her. Jeg prøvde meg på en forklaring, Truls Einar, men jeg må virkelig anbefale å få med seg Klimaregnskap for Dummies med Inki. Hun er utrolig flink til å forklare det. Så disse kan ikke vises for mange ganger egentlig. Så hvis vi deler lenken til videoene, så kan folk få det med seg. De vil bli sendt ut sammen med opptak til webinaret. Så da kan man se det. Det er korte videoer, de tar kanskje 8 minutter sammen og ser alle sammen. Så det er ikke mye tid, og det er veldig nyttig. Men vi er kommet til neste del av programmet, som er
årets resultat, klimaregnskap i Klimapartner Vestland 2020. Og da skal jeg gi ordet også igjen til Renate Nedregård igjen, som skal ta seg gjennom noen av nøkkeltallene og nøkkelresultatene fra klimaregnskapet som ble levert i år. Det her regnskapet ble jo overrakt Sveinung Rotevatn på toppledermøtet 6. september, så han er jo en person som har mye med klimapartner å gjøre, og det håper vi at neste minister også blir. Nå skal vi gå litt gjennom det for dere som ikke var på toppledermøtet, og som vil ha enda en gjennomgang. Etterpå så skal Asbjørn Wyøk ta oss litt gjennom hvordan man kan lese og tolke tallene, sånn at dere skal få litt hjelp med hvordan man går gjennom analysen. Men først så gir jeg bare ordet til Renate, som tar oss gjennom nøkkeltallene fra årets klimaregnskap i Klimapartner Vestland. Vær så god, Renate. Tusen takk for det. Og nå fikk jeg litt med en liten scene, og så er det dere som er publikum, og vi er faktisk nødt til å ta en applaus. Dere har levert klimaregnskap! Skal vi prøve å fortelle en liten virtuell applaus? Vi klapper for oss selv. Det er knallbra, fordi alle dere som har sittet og jobbet med dette vet at det er en prosess hvor man famler litt, og så blir man klar over noe, så kanskje man oppdager noe, så tenker man, oi, her var det noe som ikke vi hadde tenkt over. Og den kunnskapen som man får med seg ved å lære seg å tenke klimaregnskap, og tenke direkte utslipp og indirekte utslipp, og hvor har min virksomhet den største påvirkningen, det er enormt nyttig. Og vi fikk jo med oss et nytt mantra fra toppledermøtet fra Kikki Kleiven, direktør i Bjerknessenteret, som sier at hvert tonn teller. Og er det noe som er motiverende da, så er det å se hvordan vi kan fjerne tonn fra vårt eget klimaregnskap. Jeg skal oppsummere litt sånn hovedtrender fra Vestland. Som Jon var inne på, så er det ikke så veldig nyttig nødvendigvis å se hvordan utslippene totalt sett for alle partnerne våre har gått opp eller ned, fordi det kommer nye partnere hvert år, og det er vi utrolig glad for. Men også en ting som Inky Brown, vår husekspert, pleier å poengtere, og det er at når utslippene i klimaregnskapet går opp, så kan det like så godt være et tegn på at vi blir flinkere til å rapportere. Og det skal vi være. Så her er det er også en ting å ha med seg. Hvis man blir demotivert av å se at kanskje det andre året man har levert klimaregnskap, og så har ikke utslippene gått ned, så handler det sannsynligvis om at man har blitt flinkere til å rapportere og tar med en større del av de totale utslippene. Jeg skal dele en presentasjon her. Skal vi se. Da tror jeg at dere ser det dere skal se. Dere får rope opp hvis dette blir feil. Vi har jo... Skal vi se. Nå hang det seg opp her hos meg, men nå ser dere kanskje. Vi har jo et helt digitalt klimaregnskap som ligger på nettsidene våre, og det skal vi se nærmere på etterpå, hvordan dere kan navigere og finne deres virksomhet. Men når vi ser på totalt fra Klimapartneret Vestland, det som er levert, så skal jeg skal først minne om selvfølgelig at dette er jo en av hovedforpliktelsene i partnerskapet. Og det har vi vært inne på grunnene til. Det er jo nemlig faktisk vårt viktigste verktøy for utslippskutt. Og det jeg opplever i stadig større grad, det at vi får spørsmål om det. Det er virksomheter som kommer til oss for å få hjelp til
og begynne å starte med å kartlegge egne utslipp. Hvordan gjør vi det? Er spørsmålet. Så for dere som allerede i gang, så er dere pionerer, og dette kommer til å bli tydelig at det er rett og slett et konkurransefortrinn. Og stadig flere spør etter det. Og da er det jo litt kjekt å kunne si ja, det har vi. Og så laste ned en PDF og, eller legge det ut på egne nettsider. Det vil jo vi absolutt oppfordre til. Når vi ser på, det hang litt her, dette, altså bare legg merke til det fornøyde uttrykket hos klima- og miljøminister Sveinung Rotevatn. Dette var på toppledermøtet vårt i Grieghallen. Strålende fornøyd, men han er jo også, han har jo også blitt ganske godt utfordret av oss på nettopp dette med at se her, dette er våre 300 partnere i hele landet som leverer frivillig rapporterer. Og at det er på overtid at dette bør være obligatorisk. Noe som vi gjentok i dette oppropet som Jon refererte til. Det klimaregnskapet som er klart nå, det er klimapartneret Vestland sitt mest omfattende klimaregnskap noensinne. Og bare tenk litt på det. Det er søren meg en bragd i det året som vi har bak oss. Og jeg vet at det er mange av dere som virkelig har strukket dere langt for å få til å levere. Det er faktisk på det tidspunktet hvor vi samlet inn rapportene, så hadde vi 63 partnere. Nå har vi kommet opp i 65, og 54 av de har rapportert. De som ikke har rapportert har veldig gode grunner for det. Blant annet at de har permittert store deler av staben, for eksempel. Så dette er vi utrolig stolt av. Og dette er dere. Fjær i hatten og applaus. Og så ser vi på resultatene. Og jeg syns at dette er en så utrolig stor bragd. Det at når én av fem er fossilfrie allerede, så snakker vi om 10 av 54 virksomheter, og her skal vi ikke slippe dere helt. For det er målet. Når vi sier fossilfri, så handler det om at alle direkte utslipp er kuttet, altså skåp igjen. Og det er jo de utslippene som vi selv, virksomheten selv, har kontroll på. Noe av det som jeg synes er viktig å peke på når vi ser på de samlede resultatene, det er utslippsmålene. Vi utfordrer dere jo til å rapportere på hvilke mål dere har satt dere. Og blant annet så utfordrer vi alle partnerne til å sette seg mål om å være fossilfri innen 2030. Og det er 67% av dere som har satt seg dette målet. Og her kan vi få opp andelen, tenker jeg. Spesielt når vi tenker på at de direkte utslippene, det er først og fremst transport. Og målet om fossilfri transport, der har vi rett og slett ganske store utslipp. Og hele 80% av dere har satt dere mål om fossilfri transport innen 2030. Og da tenker jeg jo at utfordringen blir ganske tydelig. Det går an å ta med seg det målet inn mot et mål om å bli fossilfri i 2030. Det er ikke så veldig mye mer annet enn transport. Ja, dette er, her skal ikke jeg være for kjapp forresten, for dette er veldig ulikt for hver og en av dere. Og det er jo derfor vi sier at vi vil bruke dette som et verktøy, og vi skal hjelpe å følge dere opp, sånn at vi kan gå løs på spesielt disse målene. Og se hva skal til for at dere kan sette dere disse målene. Vi har utfordret dere på noen andre mål. Og det er for eksempel å sette dere en plan
for grønne innkjøp, eller lage en plan for det. 72% av dere har det. Altså, se på disse tallene, det ganske bra. Og så kommer vi til sirkulære verdikjeder, og det kanskje ikke så rart at det tallet litt mindre. Fordi at sirkulære verdikjeder ganske nytt. Og dette kommer vi, i alle fall vi i Klimapartnere, til å fokusere veldig på i det året som kommer. En liten oppsummering av hva sier dette oss. Vi vil i alle fall bruke årets klimaregnskap til å gjenta denne utfordringen. Og sette dere mål om å bli fossilfri innen 2030. Og det ganske lenge til. Det mye som kan gjøres, så mange valg som kan tas på veien dit. Og det gjerne noe som man kan starte med nå og begynne den prosessen i virksomheten, og man kan få forankret et sånt mål. For hvis man først har satt seg et mål, så det fryktelig gøy å bruke det som en motivasjon internt i virksomheten. Og få med seg ansatte, ledergruppen, styre, og har man først satt seg et mål, så blir valgene veldig mye lettere å ta underveis. For da vet man hvor man skal. Og dette med å bruke disse utslippsmålene og klimaregnskapet som et strategisk verktøy for å tenke, hvor vil vi være i 2030? Hvor trenger vi å være? Hvor vil kundene at vi skal være? Og sånn at vi får alle disse fine, nydelige symbolene her, som jeg håper dere har vært inne og sett på, at alle disse blir grønne. Og vi har kommet veldig langt. Og så skal vi hjelpe dere videre. Så vi har allerede nevnt at vi kommer til å bruke klimaregnskapet i en individuell oppfølging av dere som partnere. Vi kommer til å ta kontakt for å avtale møter med dere utover høsten. Og hvis det noen som sitter nå og veldig ivrig og har lyst til å booke et møte med en gang for å se hvordan kan vi hjelpe dere til å sette dere mål eller til å kutte utslipp som nå blir tydelig at kommer frem i klimaregnskapet, så det bare til å ta kontakt med meg eller Truls Einar eller Jonas, så finner vi en tid for det. Og sånn, det som vi egentlig alltid liker å utfordre dere på da, eller å sende ballen over til dere på, det jo dette, som handler om at der det utslipp det muligheter. Og når vi har fått oversikt over utslippene våre, så det veldig mye lettere å gå løs på de områdene hvor vi faktisk kan gjøre en forskjell. Så det min utfordring til dere. Nå skal vi se litt nærmere på hvordan dere kan lese deres eget klimaregnskap ut fra nettsidene. Og så det poenget at dette skal jo ikke bare bli liggende på nettsiden. Vi skal bruke det til noe. Og det skal vi hjelpe dere så godt vi kan. Så. Ja, jeg tar bare ordet, Renate. Tusen takk for fin gjennomgang. Og som du inne på, så vi jo veldig opptatt av at alle virksomhetene skal kutte de utslippene de kan kutte, men også veldig opptatt av at man skal sette seg mål. Det handler ikke bare om noen situasjon, det handler om planer og mål langt frem i tid. Et par ting som jeg har sett ut fra de regnskapene som jeg har lest, og som viktig å påpeke, det jo at hvis man allerede er fossilfri, allerede har fossilfri transport,
så er det jo naturlig at man har en målsetning om at man skal være der i 2030 også. Det er noen som allerede er i mål, men så glemmer av huka at man har et mål om å være der i 2030. Og det er fint at man er bevisst på at man setter opp de målene man har. For det er viktig for oss å ha oversikt og kunne vise til hvor mange som har satt seg, og hvilken ambisjonsnivå dere ligger på. Og så skal vi jo legge opp til både individuelle møter, men også fellesmøter der vi sette mer fokus på de her målene og hvordan man kan nå de, og hvem som allerede har satt seg og gjort grep for å nå de målsetningene. Nå skal vi ha en gjennomgang med Asplan Viak, som skal vise oss hvordan vi kan lese og tolke og bruke klimaregnskapet i Klimakost. Da er det Jon Sverre Rønnevik fra Asplan Viak som skal få ordet. Så da kan du bare introdusere deg selv og ta stafettpinnen videre, Jon Sverre. Vær så god. Takk for det, Tulsine. Jeg heter Jon Sverre Rønnevik, som sagt, og jeg jobber som fagsjef for utrymmeliø i Asplan Viak. Og som en del av det så arbeider jeg en del med klimabudsjett og klimaregnskap. Og som Tulsine sa, så skal vi ta en litt sånn gjennomgang der vi bruker verktøyet, så viser vi litt sånn en kan bruke det ut fra med liksom en del av Asplan Viak som eksempel. Så hvis dere ikke ser skjermen min nå, så må noen skrike ut eller rekke opp en hånd eller gjøre noe sånt. Men i alle fall, den sida som en tester inn på, sånn klimakostsida, den skal jo flere av dere være kjent med. Dette er jo det som en kan kalle for en back-end for klimaregnskapet, i motsetning til den sida som ligger åpent på nett hos klimapartneret. Den landingssiden som vi kommer inn på når den har logget inn, det viser en del metainformasjon av selskapet som dere må legge inn. Selv om disse tallene ikke er liksom åpenbart hva de gjør direkte, så er det liksom viktig for å få et fullstendig klimaregnskap der en kan få utslipp per ansatt, en kan få rena ut karbonproduktivitet, eller CAPRO som det heter. Og en del sånn andre variabler som går på sammenligning mellom bedrifter og sånn. Men jeg tenkte, det skal dere være kjent med, jeg vil bare liksom påpeke at det har en hensikt, disse tallene. Og så er det, her viser du på en måte, denne har dere sikkert sett, det er liksom din bedrift sammenlignet med bransjesnittet, basert på den bransjen den har meldt inn. Og det er sånn at den kan være god eller dårlig, men den er ikke, den skal ikke bruke for mye tid på å analysere det, for det er liksom de tallene som ligger her som er interessante. Og da kan du gå inn på klimaregnskapet, så kan du se på resultatrapport for flere år eller et enkelt år. Og så er det sånn at jeg kan jo velge hvilke utslipp du vil ta med. Da så ser jeg på Asplan Viak, så er våre utslipp er stort sett i skop 3, altså disse indirekte utslippene som kommer fra tjenestekjøp og leveranser og den type ting. Det er også naturlig i og med at vi er et rådgivningsfirma. Vi har ikke så mye som vi kjøper inn, sånn innsatsfaktorer og sånn, som produserer materialer og sånn. Det er stort sett tjenestekjøp. Det vi har på skop 1 og 2, det er jo knyttet til direkte utslipp fra oppvarming av bygg eller transport. Men så kan jeg jo bryte dette her ned på hovedkategorier, så ser jeg at okay, da får jeg et annet kakediagram. Da. Der ser man at tjenestekjøp, som jeg nevnte i sted, det er liksom en stor andel av vår utslipp. I tillegg så har vi en relativt stor peistykke på bygg og et på varekjøp. Da er liksom tanken at hvis du ser dette her resultatet, så er det ok. Det forteller meg at de grepene jeg må ta for å redusere min virksomhets fotavtrykk, det bør jeg kanskje fokusere mot de kategoriene der. Så skal jeg jo ikke glemme at de direkte utslippene kan være enkle å gjøre noe med, men her ligger det et stort potensial. Så kan jeg bryte dette her ned igjen i en mer detaljert oversikt. Og der ser vi at den største her er tekniske testing og analyser, som er noe som er med kjøp på en måte av andre, altså underkonsulenter.
den faktoren der, den det jo sånn at vi kan jo oppnå noe med den, med å lage i de avtaler vi har med de som vi kjøper en tjeneste for, for å liksom de skal påvirke sine utslipp igjen, med eksempelvis i forhold til deres utslipp som er relatert til bygg, til transport og så videre. Der kan vi sette krav. Men i den tanken då att som har varit lanserat tidigare är att alla ska jobba aktivt med sina värdekedjor och sånt, så är det ju så att de förhoppningsvis arbetar också för att få ner det här, så en ting är kravet med ställa, en annan ting är det de gör internt. Så ska man vara uppmärksam på att detta här är baserat på när man regner detta ut, så hvis den inte gör något med de utsläppsintensiteten som ligger inne i verktyget, så är det en sån standardvärde som benyttes. Det vill säga att detta är baserat på de kronor du brukar på detta köpet, så får du en faktor per krona, alltså ett visst antal kilo CO2 eller klimagas eller CO2 ekvivalenter per krona. Och det är likt liksom, det är likt fördelat på alla som levererar inför det. Och det vill säga att selv om du då finner en leverantör då som är väldigt god på detta här och har väldigt låga utsläpp, så länge en inte på något sätt tar in det som ett eget bidrag då, som vi kallar det, så vill du liksom bruka det som är snittet av utsläpp för den sektorn. Så det ska man vara bevisst på, det kan jag visa lite efterpå. En av de andra som är här som är stor är naturligtvis lejeutgifter, och då är det exkluderat energi, och det när du lejer ett bygg så är ju det är sånt att det har ett vedlikehåll och har en slags sån utsläppskostnad som var på den dagen bygget blev uppfört, och det är de som beräknas in här. Och så här så är det som för andra ting att den brukar på något sätt de generella utsläppsintensiteten, just den inte har tillgång på något bättre. Men detta är ju en ett område där den har en viss påverkningskraft, eller egentligen relativt god påverkningskraft, för det så länge en inte äger bygga själv, så kan en liksom gå och placera pengarna sina, har en köpekraft här, så kan en se till okej, jag kan välja detta bygge som har kanske de brukar gas eller LNG till uppvärmning, de har ett bygg med en dålig energiklasse. Och så kan du heller spørre i markedet, är det någon annan som kan tillby mig något mer? Och som säger Asplan VX, så gör vi det med att vi prövar att få BREEAM certifierade bygg. Och det går inte bara på klimagassutsläpp, det är mer som bärkraftstankegång som ligger till grund där. En går till byggeier och spør om okej, på detta bygge här så vet man att det är dålig uvärdig på vinduerna, kan vi få skifta ut vinduerna, det är viktigt för oss. Så gör en disse grepa här. Men det är inte säkert att du ser en sån omedelbar ändring i den intensiteten du har på sällskap eller på sällskapsnivå. Men på sikta, när alla gör sån grepp, så vill den snittintensiteten synka. Och tanken är, sån må du göra med alla dessa kakestycken. Du må liksom se, okej, det som är störst, det bör du kanske se på liksom, vad är det som förorsakar, vad är det som går in här, vilka tjänster är det du köper, vilka bygger du med leje. Och så man ser, okej, vilken grad har det att påverka detta utsläppet? Och så då gör en väsentlighetsvärdering för verksamheten på hur jag ska liksom sätta in stöter då. Så det är lite sån kort fortalt om det. Så kan jag visa lite som en snack om då på sån på detaljnivå. Nu är det ju förfärligt liten skrift i klimakost. Det är för det med lika. Ja. Kan jag spöra om något? Har du möjlighet att visa detta i den visningen som ligger på klimapartneret? Ja, jag tänkte att jag kunde visa det till slut. Ja. Ja. Och det är lätt att vara med där. Ja, alltså jag har också en annan front än det här. Ja. Jag har bara den i. Det är ju på en nettsida som jag ska sända den till. Du kan bara
varit lite sjukdom och sånt, så det kan hända att det har gått lite varit lite kommunikations felkommunikation här, men Asplanviak levererar ju de här till en sån en frontend som jag ska sända till mig. Ja, hvis du tänker på den hvis du tänker på den Ja. Ja, det är den vi tänker på. Oh, ja, okej. Okay. Ja, jag trodde kanske vi hade ett sånt annat utseende på den. Det har jag kanske. Nej, alltså inte inne på klimakost. Jag tänker på att få visst hur vi navigerar i. Ja, jag bara tänkte, jag ville bara visa detta här först. Alltså, så jag gör det så går jag in här igen och ser först, för det där kan jag bryta med mig. Ja. Bara ta en genomgång på den nettsidan att på. Ja. Ja, för det som är här då är att säga att jag hade haft en som är Leidos då, som hade ett väldigt miljövänligt bygg, och de hade på något sätt ett certifikat som visste vad som var deras faktiska utsläpp, så det är möjligt att lägga till, och då får du ändra det sig. Det var lite av poängen här. Yes, så har vi, det är liksom det som är i backenden, och det kan bryta ner. Hvis den går på forsida till den frontenden, så har den disse här värdeskapningsindikatorerna som är med Capro och Capex. De indikatorerna här, Capro, som så i år då, så är det bara ett års resultat som ligger inne. Så då ger den disse indikatorn, så den ene for scope 1 plus 2, den andre for samtlige scope. Då gir ikke det like mye fornuft, men etter hvert som en får flere års tall på Capro, så vil en få en endring, altså i stedet for et absolutt tall, så får en sånn relativ endring som peker på om en gjør det bedre eller dårligere over tid. Og da er jo hensikten å få en lavest mulig karbonproduktivitet, altså antall ton klimagassutsläpp per producerat värde då, eller det så kallas för värdeskapning. Capex, den visar hvis den har gjort en investering för att reducera utsläpp eller på annat sätt framskaffa bärkraft. Taxonomin för bärkraftig finans, den är en sån light version. Det vill säga att en tar utgångspunkt i EU:s taxonomi för bärkraftig finans och det som är kravet till den, men den är egentligen på aktivitetsnivå. Det vill säga att hvis jag har en investering i ett projekt, så är det egentligen det projektet en ska gå ut för. Men här ser man det här, för att det ska vara enklare för det och kunna framställas på en god måte, så är det liksom avvägt så att det här välgen och se det på ett aggregat nivå, alltså summan av det vi gör i Asplaniak i detta tillfälle bidrar sån och sån till de forskjellige, alltså de sex forskjellige områdena som omtales av taxonomin per nå. Så då har vi liksom gått igenom vår portfölj i Rogaland, och så har vi sett på vad vi gör i förhållande till det. Denne här är dere kjent med, det er bare en visning av de indikatorene en legger inn, og det ble jo nevnt i sted, husk å huke for de forskjellige. Så har du disse kommentarene, det kan være viktig, da vi er eksempelvis i Vestland, tror jeg, eller så er det i Rogaland, så er det noe som handler i tonnasje av avfall, noe som gir ekstremt høye klimagassutslipp. Og da er det gjerne greit å ha en sånn kommentar, ta med dette her, også sånn som på Rasplan Viak, der vi fram till i år bara hade med skop 1 och skop 2, så får en ett mycket högre utsläpp i årets klimaregnskap. Som ja, så du må nästan kommentera det. Eller så har du dessa här sammandrag per utsläppskilde, så du kan toggle för att se här, och då får du omtrent som jeg viste det kakediagrammet i backend i stedet, så får du den samme visningen da, men du får det i et søylediagram i stedet for en sånn pie chart.
Men du kan bruke resultatene på samme måte. Så ser en her at bygg, det har en høy som man så i sted, så har vi tjenestekjøp som er ganske høy. Så har vi på flyreiser også, men relativt sett i forhold til de andre så er det noen lave utslipp. Men som jeg nevnte, vi må ta en sånn vurdering da, hvor har vi anledning til å påvirke flyreiser, kan vi en kan jo si i Asplan Viak at flyreiser bare slutter med meg. Det er mulig. Og så vil jo på en måte den forsvinne, da, men så vil den gå over i litt andre faktorer med lavere utslipp per reiste kilometer, da, som eksempelvis togreiser. Så har du disse totalutslippene som viser per år, og da er det det jeg sa med husk å kommentere, det er viktig å kommentere hva som er med. For her ser den for Asplan Viak så det jo veldig bra ut 2018-2019, så når vi valgte å ta med Scope 3-utslipp, så er det plutselig nær en tiddobling av utslippet sammenlignet med 2018. Så er det en ganske stor forskjell. Jon Sverre, kan du vise der hvordan man kan ta vekk de frivillige utslippene i visningsalternativene? Her så gjelder det. Oppe på den her, så fjerner vi den, og så får du de samme tallene der, men du ser at de frivillige vises ikke en gang. Så da får du et litt annet perspektiv på det da. Ja, da ser en at det med då ser det ut som igen att vi gör det väldigt bra. Men det är ju som Jon sa i sig, en bör helst ha med ett så brett batteri på Scope 3 som möjligt för visst den har lust att ha hela verktygskassen för att reducera utsläppen. Så det är en ting till jag ville visa då som den är i backend igen. Og den finnes her på den siden der så eller den ikonen står klimabudsjett. Og her kan en ta og se på virksomheten sin, Scope 1, Scope 2, Scope 3. Så kan en få inn en sånn matrise som viser utslippet 2020-2021, og så kan en legge inn tall og tiltak i forhold til hvordan en har tenkt å styre mot et lavere utslipp i fremtiden. For nå må vi gjennom at okay, vi må gjøre denne vesentlighetsvurderingen, hvor kan vi påvirke? Og da er jo tanken at okay, hvis vi bestemmer oss for at vi skal kutte i flyreiser utenlands, så kan vi si at okay, innen 2025 så vil vi ha en halvering. Og så kan vi føre inn at okay, da skal vi ha sånn cirka 7,3. Og så kan en si at for enkelhets skyld da, gjøre det frem til er det bare veldig raskt her, til da skal man null. Så så kan en se at okay, da får en sånn påvirkning her, så har vi funnet ut at vi vil være fossilfri i 2030, så vi togler den. Og så kan en gå opp her, så kan vi velge hvilke utslipp vi vil se på. Nå var det flyreiser vi vil se. Så ser en okay, hvordan den grafen kan foregå. Og her kan en velge så mange utslipp en vil ha med. Da. Så dette er fra at en gjør den der innledende vurderingen og vesentlighetsvurderingen, så er det å finne ut okay, hva kan jeg gjøre hvis vi finner ut at okay, vi skal dette med flyreiser, da, det var jo en ting, men hvis vi tar på dette med tjenestekjøp, at vi skal innføre en strengere policy på kjøp av tjenester, så kan en si at okay, det forventer vi 20% reduksjon av utslipp på, så legger en det inn her, og så innkjøps
kan du si det. Og så må du inn og så gjøre en vurdering. Man har ikke en sånn, men jeg kan ikke sette null her og så beregne den automatisk. Det gjør han ikke. Yes. Nei, men det var de funksjonene jeg har tenkt å vise meg. Jeg vil gjerne ha spørsmål da, hvis noen har det. Ja, tusen takk. Vi tenker å kjøre en spørsmål og svarrunde nå. Og sier det, av og til er det litt så tungt å være den første som spør. Så vi har forberedt noen, vi har latt vår geni, Jonas, han har forberedt noen spørsmål som skal sparke i gang hele denne spørsmålsvarrunden. Hvis noen andre sitter inne med noen spørsmål, så er det bare å hive seg på, enten ved å rekke opp handen eller ved å skrive det inn i chatten. Så da lar bare Jonas ta over og stille de spørsmålene som han har forberedt. Vær så god, Jonas. Ja, tusen takk. Jeg er veldig sånn som Renate var inne på i stedet hun begynte, at jeg kan veldig lite om klimaregnskap egentlig, så derfor har jeg noen spørsmål som kanskje virker dumme for noen, men som i hvert fall sikkert også andre lurer på. Jeg har hørt begrepet dobbelttelling når det snakkes om klimaregnskap. Er det noen som kan forklare litt hva det er og hvordan man kan unngå det? Jeg kan jo forklare det for så vidt. Ja, du svarer på spørsmålene, Jon Sverre, det er du som er... Ja, nei, men jeg spurte om noen kunne forklare det. Ja. Så, nei, dobbelttelling, det er fordi at mine scope 3-utslipp er noen andres scope 1 og scope 2-utslipp og sånn, altså dette hører sammen. Og da er det sånn at noen skal telle da, på en måte, så det betyr at utslippet er ikke adderbare. Vi kan ikke egentlig summere scope 1, scope 2, scope 3, og så forvente at det ikke er noen form for dobbelttelling da. Og det som, en har liksom to måter å løse dette her på, enten så må en liksom, hvis en skulle løse dette globalt da, så måtte en enten tatt sluttforbruket av alle som er konsumenter da, og så bare rent utslipp fra de, da hadde du hatt et fullstendig bilde. Eller så måtte du tatt utslippet fra alle som er produsenter. Mens de fleste eksisterer, og det gjelder de virksomhetene her, de kan være produsenter i noen tilfeller, det kan være forbrukere i andre tilfeller, og noen er også bare mellommenn. Altså varene flyter bare gjennom de, og det eneste de har utenom, det er lokalen sin og kjøretøyene. Altså scope 1 og scope 2. Så det er forklaringen på at du kan ha dobbelttelling. Og så er det hvordan kan en unngå dette her. Det er jo vanskelig. Som jeg sa, at det er egentlig sånn at du må ta alle disse enhetene i systemet, så vil du velge ett eller et annet perspektiv for å unngå dette her. Men det som er tanken da er at hvis du ser på din virksomhet og de utslipper du har fra scope 1 og scope 2, som er relativt det er noe greit, og så tar vi disse scope 3-utslippene, så vil ikke du ha en dobbelttelling internt i din virksomhet, det vil du ikke. Og du må jo se på de tiltakene du kan gjøre for din virksomhet. Men når en summerer opp for klimapartner i Vestland, så vil det være en grad av dobbelttelling der. Men det er dessverre, holdt jeg på å si, det er ikke umulig å unngå, men det er svært vanskelig, men det må være bevisst forholdet da. Jeg har et spørsmål til deg, hvis hadde du noe? Ja, det er bare en kommentar på det, Jon Sverre, for å illustrere det for klimapartner i Vestland. Vil det da si at Asplan Viak sitt Vestlandskontor har avfall til forbrenning i scope 3, mens BIR har det som prosessutslipp? Riktig. Og det vil si... Ja, det er vel et typisk sånn bilde på at for Asplan Viak så gjelder det å redusere sine utslipp, men summerer man det, så telles de to ganger. Ja. Og som Jon var inne på, så er det jo mange gode grunner til å drive med klimaregnskap, men hvis jeg i hvert fall hadde hatt et selskap da, så ville jeg gjerne brukt det for å kunne sammenligne for år til år utslippene.
Og som vi var inne på, så er jo scope 3 er jo nærmest utømmelig, altså, og gjerne kommer man på ting man ikke har fylt inn for og før. Når kan jeg på en måte si meg fornøyd for å kunne skape en konsekvent fra år til år? Når fører man nok til at man skal kunne på en måte bruke samme metoden igjen neste år, uten at det hele tiden da du tar inn nye ting? Eller er ikke det riktig måte å gjøre det på? Jo, altså det er jo flere veier til rom. Og det viktigste er jo at du tar med de faktorene som er vesentlige for din virksomhet, altså du gjør en betraktning. Hvis det er utslipp du ikke har noen mulighet til å påvirke, så kan det i alle fall oppleves som urettferdig å ta dem med da. Du har ingen påvirkning eller noen ting. Og så vet du at det er sånn som Renate nevnte, at dette her går jo inn i prosessutslippet til BIR likevel, de kjøper tjenestene fra. Så kan en argumentere for det, og så kan en skrive det inn i teksten. Men sånn som vårt perspektiv er, da, er at vi tar utgangspunkt i regnskapet, sånn som Bente sa innledningsvis, altså den finansielle siden av virksomheten. Og så bruker vi de tallene vi har derfor. Altså vi tar alt som vi kan få fra regnskap. Det har, så alt forbruk har et avtrykk, og så tar vi det inn. Og da er tanken at rammen for hva som er liksom, den øverste begrensningen da, er det som finnes i et regnskap. Så hvis du greier å liksom kartlegge, og hvis du hadde hatt en virksomhet, Jonas, eller jeg hadde drevet en virksomhet, så håper jeg at begge vi hadde hatt kontroll på hvor pengene fløyte ut. Så det er liksom, hvis vi greier å kartlegge alt det, så da er du i alle fall langt foran, og det er sånn som man diskuterer dette i skiftet, så er det liksom den lista man prøver å legge seg på da. Ja. Da slipper jeg også gjerne andre til, hvis det er noen andre som har spørsmål, så kan vi godt utfordre Jens Ferre på det. Steinar har et spørsmål. Ja, det var et spørsmål om mer oppfølging egentlig. Det må jo være et mål at man har et best mulig regnskap for å identifisere hvor man kan kutte mest. Så jo flere bidrag man får tatt inn, jo større sjanser har man til å få en god oversikt og ja, få sette i gang tiltak for å kutte de utslippene man har. Uheldigvis er det sånn at jo bedre regnskap man får, jo dårligere blir tallet år for. Ja. Men det er et veldig viktig poeng du har der, Steinar. Og så kanskje det er bedre å forklare det via eksempler. Da, sånn at hvis du i din virksomhet, der elsker de ansatte å kjøre drosje. Og det er greit. Det er fordi at den har valgt å ikke ha fossil kjøretøy i egen kjøretøyspark, så kjører en drosje. Og så er det sånn at du ser, oi, der fikk jeg et veldig stort utslipp på dette her. Og det var kanskje større enn det jeg hadde hvis jeg hadde en egen bilpark. Men da er det jo sånn at, ok, i forhold til dette, da finnes det et drosjeselskap her i Bergen for eksempel som bare har elektriske biler. Kanskje jeg skal velge de da? Og det er litt sånn at en må liksom, for å få den fulle verktøykassen, så må du liksom åpne for alle disse mulighetene. Det kan jo være at de du kjøper på en måte, hvis du har kantinedrift, de som du kjøper det av, de bryr seg ikke noe særlig om planeten vår. De serverer biff hver dag, og alle er fornøyde med kvaliteten på maten, men det er liksom kanskje ikke så miljøvennlig da. Da går det an å velge en leverandør som fokuserer mer på det. Renate? Da blir jo jeg nysgjerrig på hvordan det kan reflekteres i klimaregnskapet. Hvordan kan det gjøres synlig? For eksempel da, hvis man velger en kantineleverandør som satser på kortreist mat eller klimautslipp, så kan hende det bli dyrere. Så hvis du går ut fra tallene hvor mye penger man bruker på det, så ser det ut som utslippene har gått opp. Hvordan, og det samme med også materiell, sant? Hvis man kjøper et miljømerket kontormateriell. Ja, helt klart. Hvordan kan det reflekteres i klimaregnskapet? Det er jo en av de tingene som jeg nevnte i sted, som er litt problematisk. Eller, det er ikke problematisk, det er bare, det er ikke sånn ut av boksen.
Men en kantineleverandør da, som satser på dette her, de vil kanskje ha, eller bør ha, et sånn, de bør jo ha et utslippsregnskap for sin virksomhet. Så kan de si noe om at når vi leverer mat, så har det en sånn intensitet per krone vi tar. Og da vil du kunne legge det inn i klimakost, og så vil du få et riktig bilde for deg kantinekjøpet. Sånn som hvis du kontakter Microsoft og software-tjenester fra dem, så kan de gi en utslippsintensitet for bruk av SharePoint. De kan gi en for bruk av den programvaren de har. På samme måte så kan du få det fra, sånn som i dette utgangspunktet for eksempel, så er en datamaskin, holdt på å si, IKT-utstyr er en pakke. Men hvis du har valgt å bruke, jeg vet ikke, Dell, så kan du gå til Dell og spørre hva er den faktiske utslippet fra deres maskiner. Dell har dyrere maskiner kanskje enn Acer. Jeg kan ingenting om det, men da kan du få en sånn reell pakke og så få justert for at altså, dyrere produkter kan være mer miljøvennlige. Det trenger ikke være det, men du får kompensert for den forskjellen da. For det eksempelet som alle kanskje kjenner best, hvis vi skal bygge et miljøvennlig bygg som har alt av fasiliteter med solpaneler og det ene og det andre, de er dyrere å bygge enn den minste du kan få til innenfor tech. Og Jon var litt inne på det med i forhold til NTNU her, når man gjør disse investeringene, så ser det ut som jeg har bygget et kjempebra bygg, og dette vil være veldig bra for fremtiden, men jeg har jo rasert klimaregnskapet mitt fordi at kostnaden er så høy. Så det er det du må faktisk gjøre en innsats med når du velger en ny leverandør, så må du også spørre de har dere tall. Og det er flere av de som er inne i løsningen her, blant annet av de som leverer energi, de har egne intensiteter hvis du spør dem. Så det har kommet et spørsmål i chatten altså. Leste gjerne opp det fra Kim Linjeide i Fana Sparebank. Du kan lese det opp så de som følger med på opptak og får det med seg, Jonas. Ja, jeg kan lese det opp. Kim spør, innen bank og finans forutsetter EU-taksonomien og våre klimamål for øvrig at vi skal inkludere investeringer og utland. Det betyr at bankenes klimaregnskap vil eksplodere i årene fremover. Forpliktelsen er klar, men vil vi kunne klare å rapportere på en måte som skiller mellom banken som kontorvirksomhet og bankens samlede virksomhet? Ja, det er mulig. Og dette her er jo, uten sammenligning for øvrig, da, men kommuner og finansinstitusjoner er ikke helt det samme, men kommuner har jo den biten allerede. De har de utslipper de har som kommunens egen virksomhet. Så, altså, dette er businessen vår, og så har de utslippene som skjer innenfor kommunens grenser. Som er, det er ikke helt identisk, men det er en sånn parallell. Og sånn må også bankene gjøre da. De må ta den investeringsporteføljen som de skal liksom, rapportere på, det holdes i en bolk. Og der er det jo aggregert fra de aktivitetene der, altså tallet de får fra den porteføljen. Og så må du ta det som de har selv, som er liksom den kontorrekvisiten og flyreisene til, jeg vet ikke hvor de flyr til Brussel, eller kontorlokaler og så videre. Så det må en skille mellom, det er helt essensielt, for da begynner vi virkelig å snakke om ting som en ikke bør addere sammen. Ja. Og som Kim skriver, det vil eksplodere. Jeg tenker vi har, ja, Kim skriver og Fana Sparebank flyr også til og fra Oslo når vi ikke tar taget. Tenk vi har et kvarter igjen, drøye et kvarter igjen av tilsatt tid, og vi ønsker gjerne å høre litt om erfaringer fra våre partnere. Så jeg tenker vi runder av denne spørsmålsrunden. Jeg ser ikke at noen som har hendene oppe eller har skrevet noe mer i chatten, så vi skal ikke puste når vi er allerede presset på tid. Men jeg sier en ting, Truls Inas, ja, sånn at alle er... Nå er det jo sånn at hvis det er noe dere lurer på, de som er partner og sånn da, så still spørsmålet inn i klimapartner, og så tar de i forbindelse med oss hvis det er noe som er usikkert og sånn, og så prøver vi jo å dekke det så godt vi kan. Vi er jo selv klimapartner og gjør det litt som sånn CSR-bit på den oppfølgingssiden etterpå.
Jeg skal også bare minne om en ting før vi går videre, Truls Einar. Det er jo at alle virksomhetene kan laste ned sitt eget klimaregnskap på nettsidene våre. Det er en sånn fin liten hent PDF i hjørnet. Og det vil vi oppfordre alle til å gjøre, og så legge det inn i sine egne årsrapporter, for eksempel. Absolutt. Der kan dere laste ned både Skjelgen og for så vidt også for hele Vestland, hvis noen skulle ønske det. Da tenker jeg, jeg har bedt Mette Nygaard Havre, bærekraftsansvarssjef i Fjordkraft, om å fortelle litt om arbeidet dere gjør med klimaregnskap og hvordan klimaregnskapet brukes i bærekraftsarbeidet i Fjordkraft. Fjordkraft har jo vært partner hos oss siden før, lenger enn meg i hvert fall. Jeg tror dere var vel med fra starten av, i hvert fall veldig kjapt inne. Så dere er jo en erfaren partner, men som alle andre, så er det jo ikke like erfaren på klimakost. Det er jo andre året vi bruker det, så dere også er vel på første eller andre året der. Likevel så er jo klimaregnskap vært en del, så jeg tenker dere har mye erfaring på det området. Så vær så god, Mette, og så når hun er ferdig, så tenker jeg da er ordet åpent for alle. Hvis ingen tar ordet, så kan jeg utfordre noen på sparket, så det er fint hvis folk tar ordet. Men vær så god, Mette, nå skal du få ordet. Først. Takk, Truls Einar. Du spurte meg egentlig om jeg kan si litt sånn erfaringsmessig. Da. Jeg kan si at ja, Fjordkraft har jo lagd klimaregnskap lenge, men for jeg er ganske fersk inn i gamet, så det første året nå at jeg har vært med å lage klimaregnskap, første gang jeg var inne og brukte denne klimakost. Men jeg gikk jo ganske raskt inn, når jeg begynte Fjordkraft, så gikk jeg ganske raskt inn og så på det klimaregnskapet som var laget for årene før. Og det var utrolig nyttig for meg når jeg kom inn og skulle være bærekraftsjef og se hvor kan vi faktisk kutte utslipp. Og komme inn og se på kakediagram og på alle de tingene som ligger inni der på hva utslipp er det vi faktisk har. Det står utrolig enkelt. Så for meg så ble det litt sånn at jeg skulle inn til konsernledergruppen og be de om å kutte utslipp. Så var det veldig lett å se at reise, nå så jeg Fanna Sparevang skrev det, vi flyr til og fra Oslo når vi ikke tar toget, og sånn er det vel med de aller fleste, det er ikke alltid det toget går. Og jeg så jo at det var massiv reisevirksomhet i Fjordkraft, så klart det blir veldig sånn du tar de lavt hengende fruktene først, men da klarte jeg faktisk å få med konsernledergruppen på at vi skulle kutte utslippene fra flyreiser med 40% innen 2023, og det var helt spesifikt inn fordi at vi så på det i klimaregnskapet. Så vi har satt oss nye mål ut fra klimaregnskapet som var i 2019, og vi har laget nå, eller jeg var med nå å lage klimaregnskap for 2020. Jeg må si at det var utrolig enkelt faktisk, det var veldig intuitivt å forstå klimakost og legge inn der. Og så er det sånn i Fjordkraft da, at vi stiller jo krav til våre leverandører om å bli klimaneutral. Og en av de tingene som jeg ser ut ifra klimaregnskap, sant, jeg har veldig lyst til å si at vi er fossilfri i Fjordkraft, det er vi jo ikke, og det er egentlig ikke vår egen feil, men det er på grunn av huseier, altså de vi leier oss i Fyllingsdalen da. De har en bitte liten post igjen, altså de har litt gass i bygget, som dermed gjør at vi ikke blir fossilfri. Så da tok jeg ganske raskt og samlet sammen, altså de som er bærekraftansvarlige, både hos S-banken og Trygg, og vi tok et møte med huseier, og stilte krav om at her må dere gjøre noe. Og da kom de med det svaret, så det kom med veldig mange ganger før, ja, men vi skal gjøre noe, vi har det på plan, og ja da, vi vet om dette. Men nå har vi på en måte sagt at vi må ha en utfasing, vi må vite hvor tid blir det slutt på denne gassen. Og det har vi nå fått. Så vi vet at ett år til i hvert fall vil vi sitte med det samme. Men når Bybanen skal komme til Fyllingsdalen, så vil også vi bli koblet på fjernvarme. Så det er en plan på det. Så det å bruke på en måte musklene sine på en positiv måte, det er fullt mulig. Og ikke minst gjør det kanskje mot, sånn som i Fyllingsdalen, så er jo vi en del av Søtt og Salt, kantinen der. Det er absolutt mulig for oss å begynne å stille krav. Det er nesten sånn jeg føler at de nesten sånn begynner å forvente det. Så det er ikke sånn at de blir skeptiske hvis vi kommer og spør om gjerne mer. Det er vel ikke så mange som kommer og spør nødvendigvis sånn sett om mer kjøttfrie dager. Da. Men for min del så blir jo mye fokus på å redusere matsvinn for eksempel. Hva gjør de der? Og det blir faktisk tatt imot med åpne armer.
Ellers så vil jeg bare si at i Fjordkraft så har jo vi også den her klimahubben der vi prøver å kjøre ut og vise, egentlig lage en portal da, for alle klimaregnskapene. Så min drøm jo at vi får alle klimaregnskapene nå fra klimapartnere inn også i den klimahubbeportalen, sånn at det blir tilgjengelig for alle. Men jeg var veldig glad, jeg tror det var du, Renate, som sa i stedet at vi skal bruke klimaregnskapene aktivt, og det tror jeg er kjempeviktig. Ikke lag et klimaregnskap og legg det i skuffen. Bruk det aktivt og sørg for at det ikke bare vi som jobber bare faktisk med bærekraft eller kommunikasjon som bruker det aktivt. Jeg ser at nå er jo finansgjengen hos oss, altså alle på økonomi, de er begynt å bli veldig opptatt av dette, for de blir bombardert med spørsmål på ting som de må rapportere på. Og da er det viktig at vi har gode klimaregnskap. For min del så ser jeg at det scope 3, der har vi mer som vi må se og bli gode på å fylle ut. Men vi har denne gode grunnmuren nå da, med klimaregnskapene, og er veldig glad for det som vi får gjort sammen med klimapartnere. Og så tror jeg, bare en siste ting, det er veldig fint å kunne gå inn på de andre partnerne, da, klimapartnerne, og se hva tiltak har de gjort, eller hvordan ligger de an, har de gått opp, har de gått ned, og da er det veldig mye lettere å kontakte også for å søke hjelp hos andre. Så det at vi kan hjelpe hverandre som partnere, det er kjempeviktig, for det er ikke alltid like enkelt. Så jeg tror egentlig det var min sånn raske kommentar. Ja, tusen takk for det. Veldig nyttig å høre, og du understreker jo hvor nyttig klimaregnskapet er. Så tenker jeg for å bare underbygge det Mette var inne på slutten her, så inneholder jo klimaregnskapet noen tall på hvor mye utslipp man har, men også en god del tekst og avkryssinger på hvordan mål man har, tiltak, grønne spisprosjekt og sånne ting. Og den siste delen er jo også en veldig viktig del av regnskapet, der man får beskrevet hva man faktisk gjør, og det er kanskje det håndavtrykket som Jon var inne på, at man ikke bare rapporterer hvor mye utslipp man har, men også rapporterer hva slags tiltak man gjør for å redusere både sine egne utslipp, men kanskje også utslipp til leverandører og kunder, da, hvis man selger produkter som bidrar til reduksjon i utslipp. Nå tenker jeg vi har litt sånn åpen mikrofon de siste 10 minutterne, hvis noen ønsker. Ta ordet eller skrive i chatten. Jeg har jo hovedansvaret for mine partnere, våre partnere i nord, Sogn og Fjordane. De første som leverte regnskap for oss. Nå ser jeg jo ikke hvem som noen av dere er ved PC-en eller ikke, så jeg tar en sjans. Sogn og Fjordane Energi vet jeg har jobbet mye med sitt klimaregnskap og vært veldig bevisst på hvordan det skal brukes. Så jeg lurer på om Dag Einar, om du, jeg ser noe navnet ditt, men jeg ser ikke ansiktet ditt, så jeg vet ikke om du hører meg. Hvis du er her, så tenkte jeg egentlig bare utfordre deg på å fortelle kjapt om hvordan det har vært å jobbe med klimaregnskapet for SFE, hvordan dere har tenkt å bruke det. Hvis jeg ser at det er livstegn fra deg inn her, så kan jeg bore det sikkert, så betyr det. Hei. Der er han. Ja. Vi er noe forholdsvis ferske vi gjør da, som partnere. Vi hadde et sånt prøveår, for å kalle det i, hva tid var det? I fjor? Eller? I fjor, ja. Ja, men vi brukte 2019-tall for å liksom øve oss på klimakostsystemet. Og synes det var jo veldig, veldig greit. Og det var jo veldig greit å få tak i scope 1 og scope 2. Det er jo det vi har, kan du si, brukt kreftene på da, i første. Har du hørt å sette kamera, Dag? Nei, sikkert så. Ja, jeg har et dårlig kamera her, så jeg tror ikke det er noe poeng i. Ja, så det er jo de to, eller skal opp en og to, som vi har konsentrert oss om. Vi har jo en del, eller vi har jo også litt på scope 3 da, på sånne ting som er litt typisk for vår bransje, sånn som helikoptertransport for eksempel, som vi bruker en del av, som vi har fått med oss. Det er noe det kanskje, nå har ikke jeg regnskap foran meg om det andre ting, men så vi har jo levert jo for 2020 da, regnskap, og vi er ikke kommet så langt så at vi begynner å jobbe med tiltak enda, men det står for døra nå, at som utgangspunkt av regnskap at vi begynner å jobbe med tiltak, og det er jo helt typisk transport, så er vårt
vårt store utslipps, kan du si. For vi har jo mye biler, vi er representert i mesteparten av fylket, ikke mesteparten, men en god del, en stor del av fylket, og vi kjører vel en 4-5000 kilometer per dag med alle våre biler, så det er ganske mye transport. Så det er jo der vi tenkte vi ville starte da. Og så har vi jo tenkt å kontakte klimapartnere for å få litt drahjelp når vi skal til med tiltaksjobbinga. Men det er jo veldig nyttig for oss, for vi får jo også røykt ut hva det er hva vi driver med, nesten sagt. Så vi er jo en fornybar bransje, sant? Så produktet vårt er jo fint og greit, men vi skal jo skaffe det fremover, og der har vi jo mye å ta tak i. Ja, dere satt jo også ned i sånn, opprettet i sånn bærekraftsgruppa i når dere begynte med klimaskapet, som vel både skal jobbe med rapporteringer, men også stake ut de her tiltakene på bakgrunnen. Ja. Ja, vi har et sånt gruppe i SFE, som er liksom representert for alle kanter i konsernet, både produksjon og nett og administrasjon og liksom hele spekteret. Og det er et sånt, ja, der tar vi for oss alle ting som har med miljø og bærekraft og klima å gjøre, og blitt et sånt, ja, rådgivende organ da, for ledelsen. Og så får vi et, dukker opp et sånt spørsmål, så får vi det i klimapanelet, som vi kaller det. Så behandler vi det, og så kan vi komme med råd da, til ledelsen. Og det er jo der vi skal behandle alle tiltak også. Og vi har jo også, vi har vår miljøfyrtårn på to av byggene våre, siden 2008. Og nå har vi utvidet da, til å gjelde alle underavdelingene i nettselskapet. Så da fant ut at det var en sånn naturlig forlengelse av klimaregnskapsjobbinga. For at det er jo egentlig to sider av samme sak på en måte. Altså, miljøfyrtårn tar noe for seg, kan si, både ytre og indre miljø, da, men på lokalitetene. Så det blir samme måte å tenke på. Så har vi funnet ut at det er en veldig naturlig måte å gjøre det på. Så masse av de tallene vi finner fram i klimakost, har vi også til miljøfyrtårnrapportering. Så det blir ikke så mye ekstra på en måte. Er andre fra SFE her? Ragnar, er du her? Jeg tror jeg så god varme i starten, men jeg ser ikke noe på liste. Ja. Nei, om du kunne fylle på litt. Ja. Nei, men det er bra det. Dere har kommet godt i gang. Det er jo et arbeid som begynte for cirka et år siden, så det er jo det har kommet langt det. Jeg tenker nå, hvis jeg ikke ser noen andre hender i været, så tenker vi kan nærme oss i avrunding. Nå skal vi jo, som Renate har vært inne på, det klimaregnskapet vil vi jo bruke aktivt i arbeid, både i fellesskap, men også inn mot individuelt på partnernivå. Dere vil bli kontaktet av oss, men vi følger jo en lista, sånn at hvis dere synes det er prekært og vil ha et møte med en gang, så ta gjerne kontakt med oss, så skal vi få til det. Tips på veien frem til da er jo at når dere ser på årets resultat, så vil dere jo sannsynligvis identifisere noen store utslippsposter, med mindre dere er totalt fossilfri og klimaneutral allerede. Bruk gjerne det i arbeidet inn mot neste klimaregnskap. Sett dere noen konkrete mål, beskriv hvilke tiltak dere ønsker å ha, og jobb utifra det. Målsetningene som vi var inne på tidligere er en veldig viktig del av det systematiske arbeidet, sånn at ikke undervurdere de målsetningene, og ikke undervurdere beskrivelser av tiltak og i forhold til det strategiske. Det er viktig at man er veldig bevisst på hva man kan gjøre, og hva man har gjort, og ikke bare ser på tall. Ellers så vil vi også innkalle til noe sånn felles frokostmøte om,
om nettopp de målsetningene, så at dere kan få noen gode eksempel på hva som er mulig å gjøre innenfor grønne innkjøp, sirkulær økonomi, fossilfri transport og så videre. Vi er kommet til veis ende, så da vil jeg takke til alle sammen som har bidratt. Takk til alle sammen som har vært med, og så til alle sammen som er her, og de som også følger med på opptak i ettertid, så er det bare å sende en e-post og ta kontakt hvis dere lurer på noe. Både med Renate og Jonas. Jonas sin kontaktinfo skal jeg legge med i e-posten, men dere finner den også på nettsiden vår hvis dere ikke har kontaktinformasjon allerede. Så takk for i dag. Så får dere ha en fin resten av uka videre. Jeg skal stoppe opptaket.